Hei, jeg heter Philip Rynning Koka og er medlem av Norsk Folkehjelp Solidaritetsungdom. Det tredje jeg skal nevne og snakke om er viktigheten av at man ofte kan lære andre og lære andres erfaringer i situasjoner som de også har hatt i møte med flyktninger eller mennesker med fluktbakgrunn. Jeg har lyst til å starte med et eksempel fra Norsk Folkehjelps lokallag i Verran i gamle Nord-Trøndelag. I Verran kommune er det veldig mange eritreiske flyktninger. Yngste tipper jeg er barn på 7-8 år, og eldste er menn som har bikket 65. For noen år siden så begynte lokallaget Norsk Folkehjelp med språkkafé eller folkevennprosjekt. Kort fortalt, bygda eller så mange som mulig i byen samles på det lokale kulturhuset eller klubbhuset. Man lager mat, spiller spill, skravler og snakker. De første dagene når dette begynte, samlet de fleste unge seg hulter til bulter og skapte mangfold på bordene, mens det var en del eritreiske menn som satt på samme bord og satt for seg selv. De fikk sitte der lenge, sånn foregikk i flere uker, kanskje opp til noen måneder. De unge minglet med hverandre, mens de eritreiske mennene satt for seg selv. Etter 4 måneder går en eritreisk mann bort til et annet bord, hvor det sitter lokale fra Verran, og begynner å skravle. Dagen etter kommer det en eritreisk mann til. En måned senere var alle bordene mikset opp. Det å huske på at disse møtene kan fortelle både oss som jobber innen fysioterapien masse ting, det kan også fortelle andre mennesker mye. Dette eksempelet fra Norsk Folkehjelps lokallag viser jo viktigheten av å behandle alle forskjellig, men med respekt. Jentene på 7, de hadde ikke noen problemer med å løpe rundt til de andre jentene fra Nord-Trøndelag. Mennene på 65, de trengte tid. Som jeg nevnt tidligere, kanskje masse traumer, masse ting som sitter i kroppen, som de trenger å behandle på andre måter enn de yngste jentene. Men så viste man tålmodighet, og da nærmere et halvt år senere, så var det blitt mingling på tvers av bordene. Det er et godt eksempel på hvordan man kan lære. Hva kan man lære av skolen? Hva kan man lære av idrettslagene og breddeidretten? Møtene. Jeg tenker ofte at gjensidig respekt, åpenhet og å bli tatt for den du er noen nøkkelord i barnebreddeidretten. Der bryr man seg svært lite om hvor du kommer fra, hvordan fotballsko du har, eller hvordan bil foreldrene kjører, så lenge du gjør så godt du kan på banen og behandler lagkameratene dine godt. Det høres så enkelt ut, men noen ting kan være enkelt å flytte og sammenligne fra idretten over til samfunnet for øvrig. Og så kan det igjen være lurt å tenke på hva kan skolesystemet, arbeidsmarkedet, lære av oss, og hva kan vi lære av dem? Jeg tror det ikke nødvendigvis er noen fasitsvar på hvilken vei lærdommen går, men alle sektorer i samfunnet har noe nytt å lære av hverandre. Men igjen, knyttet til dette temaet, mennesker med fluktbakgrunn i møte med fysioterapi, studenter eller utdannede fysioterapeuter, så kan det være fint å se på de delene av samfunnet hvor mangfold allerede er stort og tydelig. Igjen, hva kan vi lære av deler av breddeidretten? Hva kan vi lære av en del av organisasjonslivet? Og ikke minst, hva er det vi må se opp for? Vi ser jo at store deler av organisasjonslivet ønsker å være mangfoldig. Lokallagene består ofte av mye forskjellige mennesker. Men hva i styrene? De daglige lederne? Du har partipolitikken, ikke sant? Hvor man snakker om mangfold, så ser man i ledelsen. Er det mangfold der? Det kan være lurt at man også lærer eller ser på de andre med kritiske blikk, og hva kan vi endre? Ikke sant? Skal vi være fornøyd med mangfold i lokallaget? Skal vi ha mangfold hele veien? Hvorfor ikke eventuelt? Hva ønsker de som kommer? Ser de som kommer på den samme problematikken?
at styre og lokallag ikke gjenspeiler seg? Er det et problem? Den dialogen, både eksternt, men ikke minst internt i eget hode, hva kan vi lære, hva kan vi kritisere av andre deler av samfunnet, er utrolig viktig. Men jeg tror, som jeg nevnte i stad, at breddeidretten faktisk kan lære veldig mange veldig mye, fordi noen enkle knagger ofte kan være det beste.